Velkommen til min videoblogg. Jeg presser om til Elias Bekkvolds videoblogg. Tralalala. Oi, oi. Hei. God jul. Jeg har en liten trist nyhet. Jeg klarte ikke igjen. Sorry. Det er dere som ikke... Ok, det er et par uker siden. Jeg har holdt det hemmelig, husk ikke sitt, og det har begynt å røyke igjen. Life goes on. Don't suck at the same nipple twice, som de sier. Det er et ordtak. Seriøst ordtak. Hvordan går det der ute da? Det er lørdag her, vet du. Og jeg er ikke på byen og drikker. Jeg er hjemme. Jeg har latt leveren min få en liten pause. Fordi at jeg tenkte at det er ikke noe vits å få skrumplever i en alder av 25. Det er jo unødvendig. Så da sitter jeg her da. Og jeg tenkte å spre litt juleglede. Med å fortelle dere at jeg er ikke ferdig med julegavene. Det er sikkert mange av dere. Og det var et par gjester om dagen som sa på jobben bare... Det er jo ikke så vanskelig å finne julegaver til folk. Det er bare å spørre hva de ønsker seg, skrive det på en liste og kjøpe det. Folk som høres så jævlig enkelt, det er ikke så lett. Jeg har ikke råd til å kjøpe fly og bil og sånt til folk, jeg. Om jeg hadde hatt det, så hadde jeg ikke kjøpt det til folk heller. Det er jo en grunn til at jeg ikke har lyst til å vinne lotto, eller bankebordet jeg har lyst til å vinne lotto. Men folk hadde forventet seg jævlig mye hvis jeg hadde vinnet lotto, så hadde jeg vært sånn her... Hæ? Får jeg bare gave til 200? Han har vunnet lotto. Hæ? Så klart jeg hadde klikket. Jeg hadde ikke fortalt det til noen, tror jeg. Jeg hadde bare latet som ingenting og bare kjøpt ting på meg selv. Det var det første jeg hadde kjøpt meg, kanskje. Det hadde vært leilighet, tror jeg. Ja. Og så hadde jeg kanskje kjøpt meg lappen og bil. Ikke at jeg trenger det i denne kollektivbefesta... Nei, hva heter det for noe? Kollektiv... Byen. Kollektiv... Berusa. Det er ett ord som begynner på B. Kollektiv befengt. Kollektiv... Det er i hvert fall mye kollektiv i denne byen. Du skal ikke stå lenge før du kommer en buss til hvis du går glipp av den forrige. Du skal ikke løpe og sitte sånn svett på bussen sånn som jeg gjorde før i Fredrikstad. Når jeg løpte til bussen, og faen, det er 5 minutter til neste buss går. Og hvis ikke jeg rekker den, så tar jeg en time før neste går. Så da måtte du bare ta beina fatt, da spurte jeg, løpe som et helvete for å rekke bussen. Og når du først rakk den, sitter du her og anpusten, og du sitter og det er kanskje 3-4 mennesker på bussen, og du sitter og synes det er dritflaut, så pust og pese. Så du faktisk holder pusten din inne, så du sitter sånn her på bussen. Det er flaut, det synes jeg er flaut, altså. Du har ikke lyst til å sitte her og virke som at du har dårlig kondis. Når du egentlig har det. Det er ikke flaut å ha dårlig kondis. Alle har det nå til dags. Det er 2014. Folk har mave. Flere folk har mave enn de har... øyer. Nå er de jo mye sure for at modellene er tynne nå til dags. Det er ikke sånn vi ser ut. Ja, ja. Verden er et spennende sted, og folk har mye å klage på. Men jeg tenkte det å bare si farvel. Og så får dere ha en Merry Christmas and a fucking hell of a good new year. Som de sier på engelsk. Jeg kan engelsk. Ha det. Arrivederci. Ciao.